General! There is the mouse! It's over. It's over. It's over. Help me move over again. Gisle, få meg ut herfra. Du klarer ikke dette alene. Ikke uten meg. Kan merke som at du har tatt feil av meg, Inge. Lenge. Jeg vet at det ikke var du som drepte kongen. For det var det jeg som gjorde. Og jeg vil bare du skal vite det. At kong Sverres ett... Den ender her. Tilgi meg, bror. Jeg har aldri latt deg slippe til. Alt du har villet få til har jeg stått i veien for. Men nå er det din tur. Vis hvilken godhet som ligger i deg. Redd kongesønnen. Du har aldri kjent meg, bror. Du vet ikke hvem jeg er.